Velgunaå. Det er kjent for å være Sveriges mest hjemsøkte skog. Her var det så mye aktivitet, så finnene satt opp en beskyttelsestein mot ånder. Det var så mye aktivitet her at de måtte faktisk flytte herifra. Her er vi inne i huset, og her skal kjeler ha fløye veggen mellom. I kveld så skal vi hit. Ikke bare alene, men vi skal ha med oss Ghost Trackers, en nyoppstartet gruppe. Der oppe så er det en stall, låve. Der var kuer før, og det sier at helt uten videre så ble kuene sluppet løs av ingen. Ingen hadde noen forklaring på hva som faktisk skjedde der. Hvis du kan komme hit og snakke med oss, så kan vi høre stemmen din. Eller så kan du komme og ta på de to lysende tingene som er der, da ser vi at du er her. Denne gangen her, så var vi 7 stykker til sammen, fordi vi hadde med oss en annen gruppe som heter Ghost Tracker. I løpet av den første halvtimen så fikk vi ingen respons på hverken Spirit Box eller REM Pod. Vi fikk ingen EVP'er. Og vi fikk ingenting på kamera heller. Da tar dere med dere, og så går dere. Ja. Kom da. Vi tror vi er for mange, så vi bestemmer oss for å splitte oss. Men bare tror du å falle på film hvis denne slår ut? Hvilken skulle være med dere? Hvilken var med skulle være med? Hæ? Kamera. Du ble her for det. Kan du snakke med oss? Du må huske på at vi har hatt på spiritboksen nå i over en time, og ikke fått en eneste svar på det vi har spurt om. Film. Kan du gjøre det en gang til? Kutte med deg, Martin. Jeg hørte ikke det, men... Hva sa du? Kan du si det en gang til? Kan du ta på den pinnen en gang til? Hva heter du? Hva sa du? Kan du si det igjen? Hørte ikke.
den. Vi fikk jo også svart på fyrboksen. Ja. Har du en svensk dame? Det hørtes ut som en dame, ja. Svensk, det høres ut som... Der, ja. Det var en mann. Det var en mann. Ja. Og det var en sånn der... Bli her, bli her. Ja. Svensk, det høres ut som... Der, ja. Svensk, det høres ut som... Der, ja. Vil du at vi skal bli her, eller vil du at vi skal dra? Bra. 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 Alle hørte det. Dette er et intelligent svar fra en ånd som vil at vi skal dra herfra. Vil du at vi skal bli her, eller vil du at vi skal dra? Bra. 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 Synes dere vi forstyrrer dere? Ja eller nei? Ja. Ja. Ja, vi fikk svar. Hvem syns vi forstyrrer dem? Hæ? Hvem syns at vi forstyrrer dem? Vi spurte om... Hvorfor syns dere at vi forstyrrer dere? Er det ikke koselig med besøk, da? Tips. Film rundt, ikke i bakken. For det første så får du noe på film. Men det får du ikke da filmer i bakken. Nei. Bare et kjapt tips. Hva er det som ligger i den skåla der? Hva ligger inni den? Kan dere lage en lys, slå i tre? Trekke en kvist eller noe? Og bevise at dere er her? Oi, kan du fortelle oss en gang til? Vi hørte ikke. Kan dere lage en lys, slå i tre? Bevise at dere er her? Kan du fortelle oss en gang til? Vi hørte ikke. Har den der slått ut noe? Nei. Ingenting? Forstår du hva vi sier? Vi er ok. Eller hva faen var det? What? Og nå gikk en tom. Jagge. Hva var det hun sa? Ja, det var en dame. Hun var på 60%. Vi hører «jeg åker». Det er svensk og betyr «jeg drar». Han skal holde 12 timer. Ja, men du vet at... Men det var noen som sa noe. Akkurat på samme tid så slår høyttaleren seg av. Den var 60% strøm. Brukte denne kvinnen her energien fra høyttaleren til å faktisk kommunisere med oss? Forstår du hva vi sier? Ja, ok. Hva faen var det? Det kom litt an på, liksom. Men det, nå, liksom, det er så rart, liksom... Nå har du hørt «ja, ok», og så er det selv stille, liksom. Jeg er kald på nakken. Hva er det? Jeg er kald på nakken. Det er seriøst. Jeg er kald i nakken? Ja. Nå er det viktig at dere har på full lyd. Det dere skal høre nå er et intelligent svar. Du på Leif Martin nå? Se. Ja eller nei? Nei, det var ikke noe sånn. Hva er det der for noe? Det der er mange kort. Så får du svaret ja eller nei? Ja eller nei? Ja eller nei? Vi hører ikke denne her stemmen da vi er her. Hva er det derfor? Tok den her ånden på Leif Martin, og det er derfor han føler at den er kald i nakken. Forrige gang jeg var her, så var du jo helt ille med denne padden, og jeg bare, nå! Ja, den gikk jo... Gikk den da? Ja, rett her. Og hvordan da? Hvor mye da? Nei, det så jeg ikke. Det bare, det kom skikkelig fort og rett av den. Ok. Ja, da gikk jo den på den her på kommando. Av og på kommando, ja. Den gikk av og på kommando. Fan, alle burde ikke ha røyka. Eller så lukter det på. Hørs. Hvilken var det? Det er den der. Den blå.
Jeg bare gikk her, så skjønner jeg. Det blå er spilletboksen. Ok, lommelykt av, og så alle sitter helt stille. Merker du noe, føler du noe, så bare rekker opp hånden, ikke si noe. Lager det filmen til her? Jeg håper det. Jeg fikk ikke noen forvarsel, bare skrudde i seg. Han stod bare og lå bad back, og så bye-bye. Bli med deg, Martin. Jeg blir med. Hva skal dere ha? Skal bare gå. Litt, da. Se hvor det går. Jeg har bare bad vibes og fort over der, jeg. Hæ? Nei. Ingenting. Nei. Kan du lage lyd? Vis deg fram. Jeg er ikke voksen. Det er lyst. Jeg tror jeg bare aktiver mister meg her. Bare aktiv og mister meg her. Bare aktiv og mister meg her. Jeg tror dette var... Er det noen som er borte der nå? Ja. Det er sånn, der. Ikke der, nei. Det var en kvist som ble knekket. Hvor er dere henne? Oppi der. Men jeg hørte den kvisten i øvn. Ja, du hørte den, ja. Hva er lykta dere, Martin? Den er i lomma. På den. Pass på at du ikke har den bakgrunnen. Ja, du hørte deg tusen. Er det noe der? Hva heter jeg? Hørte du det? Hva er det? Det var ikke akkurat der vi hadde den sist. Akkurat der vi hadde den sist, tror du ikke? Jeg vet ikke. Tror du det? Bra. Kan du gjøre det en gang til? Kan du stoppe da jeg sier stopp nå? Start igjen. Kan du komme tilbake? Bra. Er du gutt? Kan du lyse hvis du er gutt? Stopp, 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 stopp! Her, her. Er du en mann? Film det. Lys hvis du er en mann. Kom tilbake og lys en gang til.
Er det noen her? Så lys. Du blå. Du teker den. Jeg vil få prøve å ta den ut. Det er noe vi har merkt til. Vi var nede. Vi har prøvd med stemmer og sånt. Men da den der begynte å reagere, så fikk vi 7,4 der. Samtidig? Samtidig. Ja. Helt samtidig. Helt samtidig. Siste sjans før vi går hjem. Kan ta på den der. Hvis du tar på den, så går vi ikke hjem. Jeg vet du klarer det. Kom igjen. Jeg går bakerst. Jeg holder med deg alt, da. Ja. Man kan ikke bruke mobilen på noen, tror jeg. Ha det bra! Ikke følg oss hjem! Du skal være her, ikke hjem! I løpet av kvelden så tok vi mange bilder rundt omkring på Velgunaho. Dette her er ett av dem. Det kan se ut som det ligger en kvinne i hvitt. Og det er en skyggeperson som står på huk foran et tre over kvinnen.